mann, skryt og ros fra alle kanter. Så bør det være lov å suge litt på karamellen. Men nei da, han har blitt piska rundt hele uka uten at det har plaget en treningsvillig Roar Strand. Fantastisk, Roar. Knallbra. Ny knallsterk Mia! Du får litt sjøltillit når du får positive tilbakemeldinger. Å være like god, ikke minst, denne uken, det blir hardt. Ja, forleden stor. Nydans, tango. Helt annerledes i uttrykket. Strekk opp! Strekk opp! Ned med skulder, opp med albuen. Og frem med kroppen. Piskingen til Nadia tror jeg veldig godt ment. Vi jo konkurransemennesker, og vi vil jo helst være på toppen. Skip! Fint! Går det fort? Ja, det går bra. Skip! Gøy meg inn. Au! Og løft! Nei, løft! Å, det går bra. Hvorfor puster du så galt? Da dansegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamitskaya og deres tango. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweet the sweets that I used to own. What meaning? Salt and pillars of sand. Roar og Nadia! Gida? You rule this dance, Roar. Fy søren, altså. Det så ut som du førte. Det så ut som du hadde full kontroll. Hvis Nadia kom ut av det, du sto på beina dine. Du hadde dere hadde mye basic. Der er mange forskjellige tangoer. Finsk tango, argentinsk tango, Hollywood-tango. Dere hadde en fin kombinasjon. Du hadde god teknikk, godt for fotarbeid, strålende. Tony? Endelig så begynner kvelden å ta av. Tusen takk for det. Men jo flinkere du blir, jo høyere legges lista. Du fokuserer kjempefint, men noen ganger så blir du helt sånn fraværende i blikket ditt. Og du må fokusere, og så hold blikket på jenta. Mye mer intimitet i blikket. Trine hadde en kort kommentar. Ja, bare en kjapp replikk. Ja, du får mye skryt. For meg var ikke dette den beste dansen du leverte. For meg ble det stille trinn. Du, dette her er helt fantastisk. Gi en stor applaus til Roar og Nadia! You rule this dance. Men du må jobbe med blikket. Hvordan går du frem videre nå? Nei, de må jobbe med blikket da. Jeg må bare få si en ting. Det var jo i starten av koreografien, så satt jeg i kjolen. Så da sklei jeg ganske tidlig i koreografien, så vi kom litt ut av musikken. Og da fortsatt han koreografien på sin måte til, altså vi danset ikke som vi har trent. Så koreografien her var ikke som vi har trent på, ja. Fordi at jeg kom ut av det. Og Roar var fantastisk til å føre meg gjennom hele. Så jeg er utrolig imponert og rørt. Som en proffdanser, Roar, det er utrolig bra. Hvordan har det vært nå, hvis du tenker litt på de som sitter hjemme og ser på, du har samboer og fire jenter. Litt sånn av egen erfaring, så synes jeg jo ikke det er sånn veldig moro å se mora og faren min danse. Hvordan tror du de synes det er når du skal være sexy og sånt ut på her? Jeg tror det er litt sånn blandet følelser, helt ærlig. Du, vi må se hva dommerne poengterer i denne flotte dansen. Mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. Litt ned, 7. Tony Ferraz. 7. Gyda Blokk Thorsen. 8.
Ja, vil du hjelpe Roar og Nadia videre, så sender du tallet 12 til 26 400, eller ringer nummeret på skjermen.